Og tog var jeg nå at bevega meg iver her til så på det litt annet som jeg var veldig så til å se kampen ikke ned beint. Så jeg skal si det. Nå, jeg første sin innleiende. Det lenge siden til å bestemme at jeg kan til å fjerde, og jeg spurte kan vi ikke henge med til? Nei, det var garfet. Hvordan trener man til en sånn kapping? Det vet jeg ikke. Okej. Så, kan så dämpa det? Så, hej nej. Så får vi igång vid kappingarna. Och man gör värst vid spurningarna där det virkar ganska nemmare i början. Och så blir det värre och värre och värre. Och den tredje spurningen, han faktiskt nog så rinkare. Den första spurningen vill lägga ut vid februar den största månaden i år, men vi bara 28 dagar. Och i februar, hvordan ekvideer I her og I einar vike? Og og du skal svære nå, ja? Hvordan ekvideer I einar vike? Jeg har tjejfriar. Tjejfriar det rätta svære! All right, vi klappar! Jeg vet ikke at det var silt øyla nek boar. Hvert eite det attasta av en båte, som eisne det penasta av en koneføtje. Raven. Raven faktisk det rätta svære. Så har vi kommet til den tredje spurningen. Og nå håper jeg det var 4 reika det kommer igjen. Hvert og just tvær mannser fann til henter her oppe. Hva en gastromografisk massaspektrometrisk analyse? Og hon svarer her, hva det til? Et 12 av måte Ludvig. Og til det rette svære, og tog har vi funnet tvær vinnere, og tog får jeg nå etter en monsterlolly. Even. Ja, du blir bein om å si at det navnet om at En gastronografisk massaspektrometrisk analyse. Nu skal vi ta en monsterlolly. Yes, tre. One man and his fight to deliver the monster lolly. Og butchen, konnichiwa, hajimemashita, dosu yoroshiku. Og så la oss komme et attramål og i spørnakabbisen I Uttansnøyt. Vi har alltid funnet en heppna vinnare som vekna I røstene, og nu kan råta en velfortjent vinning. Henki Benki jo ikke bare en sending for mannfolk, og det så sannelig at du prekner.